Hva er det som skjer? Jeg filmer. Du filmer? Nei, nå har vi nettopp hatt 10 år igjen. Så nå driver vi og venter på dommen. Det er overhold, da. Nei, nå er det plasseringen. Plasseringen på deres plasser, ja. Så nå er det veldig lave plasser. Så vi har nettopp hatt 10 år. Er du spent? Veldig spent. Hvordan tror du det går? Jeg vet ikke. Jeg spør om jeg er ferdig. Hvem har vunnet hva, holdt jeg på å si? Hva vant du? Tredje i... Gratulerer! Who's this guy? Det er Tommy Thorvildsen. Oh no. Hvordan går det med Mette, tror du? Jo, det går bra. God innsats. Så fornøyd. Det er bra. Fornøyd med de andre også. De andre gutter og jentene har gjort en god innsats. Nå 10-24. Fitness, og det er bra. Er du fornøyd? Jeg er kjempefornøyd, det. Det virker som både meg ikke slår av. Ja, men det er mye jobb i natt. Det blir mye å redigere. Lykke til. Takk. I like måte med Mette. Hvorfor er det pokalen vi mister i kjøkken? Vi må ha et bilde. Først skal vi, før vi tar bildet, hvordan føles det? Jeg har ikke ord, men jeg er helt stum. Det er kjempedeilig. Jeg har gjort så mye jobb for det her, så det føles så veldig. Da tar vi bildet. Gratulerer. Jeg setter den her, men jeg satte den her. Så pumper jeg litt opp her. Liri er her. Står her helt til tunnet før vi går på scenen, og da... Oi! Jeg har hørt taget som skje i år, men jeg kunne lengte meg å ta det. Det er rett og slett. Det er litt, det er best. Det er litt, det er best.
Nå skal jeg sette dem opp der nå. Gråter du? Ja. Det går ikke an å se på kamera. Party, party.